Ja, den skal hette Flom, faktisk. Jeg gleder meg. Og det blir litt av en tur, altså. I knallvær. Flom har vært et reisemål jeg har lyst til å besøke nå i hele sommer. Nå er det september. Og det er meldt fint vær i 3 dager, så da hiver jeg meg i bilen og reiser. Og for en tur det blir, altså. Ja da, heldig med været, det er helt sikkert. Og nå gleder jeg meg skikkelig til å besøke denne lille bygda innerst i Aurlandsfjorden. Og da nærmer jeg meg Flom. Over denne broa her, og så er jeg midt i sentrum av den lille bygda. Med ca. 400 innbyggere. Og nå, så sent på sesongen, er det stille og rolig her. Behagelig. Og her nærmest bygda for meg selv. Da blir en tur innom museet, som viser Flomsbanas historie. Og det tok over 20 år å få Flomsbana ferdig. Fra 1923 til 1947. Nå en liten titt på omgivelsene her. Jeg tar Flomsbana. Og neste avgang er ute på ettermiddagen, så da rekker jeg en liten sein lunsj, eller tidlig middag. Før jeg setter meg på banen, som ble bygget som et bindeledd mellom fjorden her nede og Bergensbanen. Nå skal det klatres, altså, for strekningen er på 2 mil, og høydeforskjellen er 865 meter. Unter uns auf der rechten Seite sieht man gleich die Kirche von Flom, die 1667 fertig gebaut war. Die Kirche liegt in der alten Ortsmitte von Flom. Neste Stopp er ved Kjosfossen, og her blir toget stående i om lag 5 minutter. Og så dukker opp ei hulder også, gitt. Så blir det en liten stopp på Myrdal. Noen skal videre med Bergensbanen. Noen rusler nedover igjen, eller sykler. Noen skal prøve seg på Flom Zipline. Mens jeg tar toget ned igjen også. Og etter en tur på rundt 2,5 timer, så er jeg tilbake igjen i Flom. Og slapper av litt i bobilen min, koser meg litt. Så banker jeg på døra, og disse to her vil gjerne ta en øl med meg, vet du. Og da gjør vi det. På denne plassen. Ægir Bryggeri. En fantastisk pub og restaurant. Det blir en trivelig kveld med trivelige folk. Og så våkner jeg til nok en knalldag, vet du, med fint vær. Og jeg tenker å ta et fjordkrus i dag. I Nærøyfjorden og Erlandsfjorden. Og ta buss til Gudvangen. Se her, altså. Her var Pia og jeg i 2015. Fantastisk å være tilbake. Og så kommer denne miljøvennlige krusbåten flytende. Nærmest lydløs, elektrisk drevet. Ja, det er jo bare å bli med på et krus som gir gåsehud fra start til mål. Og noen ganger er det faktisk ålreit å bli uglesett.
Og tilbake i Flom så treffer jeg Elin og Jan igjen her. Og fotokunstner Vidar fra Henningsvær. Og det blir en vidunderlig torskemiddag på meg. Da reiser jeg ut fra Flom. To herlige døgn. Fantastisk fint. Og nok en spontan bobiltur er snart over. Og hjemover er det gråvær. Det gjør da ingenting. Nå gleder jeg meg bare til neste tur.